Har du begynt å tenke på pensjon? Nei, det har jeg ikke. Jeg har begynt å spare pensjon. Når har du begynt å tenke på pensjonssparing? Det var i forbindelse med at det ble jobb og lovpålagt sparing via jobben, og så da var det liksom en vekker. Burde du vel egentlig ha begynt allerede, i og for seg, men rundt 30, om man fyller 30, cirka. Tror du kommer til å få en pensjon du kan leve av? Ja, det da. Hvis man begynner å spare tidlig, forhåpentligvis. Det har jeg ikke tenkt så fælt på enda, men... Du er ikke bekymret for å ha i kammak? Ikke bekymret.